vi har kommet fram og det har vært en ulykke og vi ser for oss at nå det fastklemt I bilen. Og med det som vi har snakket om inne, så vil jo da en så stor smell som medfører at folk sitter fastklemt slå ut batteriet ved at airbaggen har gått av. I tilfellet her nå så det jo ikke sånn. Det her jo det vi definerer som en soft crash. Det har vært en liten smell. Ikke nok til at bilen har vurdert det nødvendig med å slå ut hovedbatteriet. Men det som jeg ønsker at vi skal gjøre nå, det at vi gjør de tinga som vi snakket om når vi kommer fram. Vi har ingen antydning til hverken varmegang eller røykutvikling. Batteriet fortsatt uskadd etter at vi har dratt bilen sund. Så det viser at batteriet lar seg ikke provosere til å ta fyr av at vi bare knekker bilen sånn som den nå. Det som vi gjorde nå, det var at vi lot bilen brenne I 10 minutter. Og sånn som jeg lytter på bilen nå, så det ikke blitt noe brann I batteripakka etter 10 minutter. Jeg kan ikke høre poppelydene. Jeg kan ikke se noe gnister. Det ingen tegn på at batteripakka brenner. Sist gang vi brant opp en tilsvarende bil, så holdt vi på I et kvarter, 5 minutter lenger. Og da begynte vi å få antydninger på at det var brann I batteripakka. Så bare for å prøve seg litt fram og ha litt lengre innsatstid og litt kortere innsatstid, så viser det seg nå at 10 minutter var ikke nok for å få pakka til å ta fyr. Samtidig så det jo nå en pakke som varm. Og det vil si at det kan være at den varm nok til at den antenner I løpet av natta. Så derfor vi tilbake til det vi snakket om, at biler som har vært I brann, Når vi tar dem inn, så skal de stå alene. Den bilen her står her trygt, som den står nå I natt. Så hvis det skulle bli en antenning I løpet av natta, så det I en måte ikke noe fare med det. Vi har nå gått gjennom teori. Vi har prøvd I praksis, både innenfor klipping, frigjøring, og også det her med brann I elbil. Vi fikk ikke framprovosert batteribrann. Slokkinga, den gikk jo sånn som hører og bør på en vanlig trafikk- eller bilbrann.
De som var i innsats synes vel det gikk ganske så greit. Ja, i hvert fall det som jeg så, så gikk det helt innenfor. Så det viser igjen da, at elbiler har enkle ting ved seg. Når vi snakker om elbil og hybride biler og skjønner hva vi skal se etter, de enkle tingene som vi snakket om, og er bevisst på det, så er det her håndterbart. Akkurat sånn som på vanlige kjøretøy. Vi får satt fyr på den, han brenner godt i 10 minutter, og vi får ikke framprovosert batteribrand. Så det viser seg da, det som vi var litt redde for i starten, at det stemmer ikke. Vi kan faktisk gjøre fysiske ting med bilen, og vi kan også unngå batteribrand ved slokking med rent vann. Så det oppsummerer på en måte kvelden. Håper at dere tar med dere erfaringene herifra nå i dag, og at når det her skjer, så har dere trygghet på at dette skal dere kunne løse. Dere har fått påfyll av kunnskap, og dette er ferskvare som all mulig annen kunnskap, så det må jo repeteres gjerne flere ganger. Så jeg ønsker dere lykke til videre. Håper at skuldrene har senket seg, og at det her med alternative drivmidler er noe vi skal kunne håndtere. Det vi har gjort her i Florø i dag, det er at vi har hatt en runde med nødetatene i forhold til opplæring i håndtering av elektriske og hybride kjøretøy. Dette er kjøretøy som kommer på full marsj inn i norske bilparken. Vi har nærmere 350 000 kjøretøy nå, som enten er rent elektriske eller hybride. Det er viktig at nødetatene kjenner til håndteringen av disse bilene ved trafikkulykker og brann. Og mitt bidrag her i dag er å ha en teorirunde i forhold til hvordan vi skal håndtere bilene, både for helse, politi og brann og redning. Vi har snakket om de enkle tingene som vi skal se etter, de enkle tingene vi skal gjøre som tiltak ved ulykke og brann, og vi har også snakket om noen faremomenter som man skal være klar over. I prinsippet så utgjør ikke el- og hybridbiler noe større fare for oss enn ordinære biler. Men det innbefatter strøm, og vi skal vite hvordan bilen stenges ned før vi gjør tiltak med for eksempel klipping av kjøretøyet. Men det er helt uproblematisk å klippe i et elektrisk kjøretøy, og bare du vet hvor du skal klippe og hvordan du skal klippe. Så målet mitt er å senke skuldrene til innsatspersonell. Få dem trygg, unngå at man blir handlingslammet, og at man alltid kan redde og bidra til livreddende innsats, om det er en elbil, en hybridbil eller en diesel-bensinbil. Det skal ikke være noe forskjell på måten vi hjelper folk. Det jeg kan si der er at det er 5 ganger mer sannsynlig at en bensin- eller dieselbil brenner kontra en elbil.